En kjensgjerning, Jonas, at vold avler vold. Altså, hva har det med skjenketid å gjøre? Ja, det er sant. Ja, så må du heller sette avler vold. Ja, gjør du det? Bli med bak og ta noe, eller? Skal jeg vise deg? Da hadde jeg tatt av meg brillene, for å si det sånn. Ja, det skal jeg gjøre, da. Jeg går ut. Ah, merker jeg blir hissig, bare jeg tenker på det. Knut, du er med å ta en. Blir du med å ta Evin Landberg? Nå kommer hockeyspilleren, vet du. Men du er på mitt lag. Ja, jeg er på, mitt lag. Lina er på mitt lag. Men de to er mot deg. Bli med å ta en øl etterpå, Knut. Nei, tenk ikke det er langt. Jeg har i bilen. Bli med deg, Knut. En øl, Knut.